1. Jeg tror hun kjemper om seieren. Hun er ikke bak smigeren på dette punktet i alle fall. Ja, håper hun får skikkelig sekundering, Marit Nova. Men jeg har bare tatt noen tider der ute fra Skogholt og inn på noen løpere, så jeg tør ikke vedde på at hun går omtrent som de, men jeg tror ikke hun er bak. Smigon kan ta sin 14. verdenscupseier, Marit Bjørgen kan ta sin 12. Ja, dette er 27-30 nå, 27-30, 28-14 er Smigon i mål. Hun har aldri vunnet et vanlig langrenn i verdenscupen, men har drøssevis av sprintseire. Og det har ingen norske gjort etter Bente Skari. Nei, det er helt riktig. Marit Bjørgen, klokka går, ser vi. Vi så Hilde løftet hendene, var fornøyd med avslutningen sin. 28-14. Men dette tror jeg kan bli en stor norsk dag på Dundrut, men det er ikke sikkert det blir helt jevnt. Hilde ligger på tredjeplass i øyeblikket, ser vi her. Men hun må da klare dette her da. Ja, se der, jeg har 14 sekunder igjen. Der på seg, og se på den spurten til Marit Bjørgen. Jeg tror hun har 10 sekunder. Hun har 9, 8, 7, 6, 5. Hun greier det. Ja, gjør hun det da? Jeg er ikke sikker. Hun greier det. Jeg er ikke sikker. Hun greier det. 3,4. 1,1 sekunder. Marit Bjørgen fra Rognes tok sin 12. verdenscupseier. Dusinen er fullt. Takk skal du ha, Marit. Marit Bjørgen.